Rådet oppretter en ny mekanisme for å eliminere kvinnediskriminering i lovverk og praksis, så er det langt fra det til realiteten på bakken i mange land. Men hvis vi tror på konvensjonens normative kraft, så må vi begynne der. Vi må få forankring i noe som er sentralt, noe vi kan vise til, og noe vi kan holde stater ansvarlig for. Vi har fått gjennombrudd i arbeidet for prinsipper om forenings- og forsamlingsfrihet. Viktig mandat er etablert for en ny spesialrapportør, noe som også USA har engasjert seg sterkt i, da USA etter Bush valgte å gå inn i Menneskerettighetsrådet og ta full del i et råd hvor heller ikke lenger de kommanderte et flertall, hvor de har valgt å ta de kampene. Så har vi også i generalforsamlingen i New York behandlet menneskerettigheter, det vil si at vi har vært med i kjernegruppen for arbeidet resolusjon mot dødsstraff, og det er et engasjement som er vedvarende for oss i alle disse forskjellige organene. Så skal vi ha, la meg si til slutt, en gjennomgang av Menneskerettighetsrådet i 2011. Det er en slags evaluering. Det kommer vi til å innby også organisasjonene som har eksponering mot MR-rådet til å være med på. Vi har nært samarbeid med mange i forbindelse med vår egen Universal Periodic Review, og det er et samarbeid vi ønsker å fortsette. La meg si sist litt om menneskerettighetsdialogene. Det er et redskap som vi har utviklet fra 90-tallet, på 2000-tallet og frem til i dag, med tre land. Det er en metode blant flere. Det er ikke bare det vi gjør med det landet vi har dialog med, vi har også andre måter å jobbe med menneskerettighetene. Men det er altså en arbeidsmetode som har forsøkt å bygge langsiktighet. Og der vi har møter om utenrikspolitikk som ikke bare er hver gang utenriksministeren er på besøk, statssekretæren er der, eller ambassadøren er oppe og overleverer en demarsj. Men det er et forsøk på å engasjere et bredere miljø i det landet vi jobber i. Og det er å forsøke å identifisere partnere på andre siden, som vi kan bygge kontakt med, også med det sivile samfunnet. Jeg vil si det spesielle med de norske menneskerettighetsdialogene er mange av de fjesene jeg ser her. Nemlig representanter for det norske samfunnet, som representerer organisasjoner og institusjoner som er berørt av menneskerettigheter, og som blir eksponert på sine eksisterende eller potensielle motparter, samarbeidspartnere på andre siden. I juni i år gjennomførte vi den 13. MR-dialogrunden med Kina. Årets dialog med Norge og Indonesia ble avholdt i oktober. Vi feirer 10-årsjubileet med dem til neste år. Og Vietnam og Norges dialog ble for 8. gang arrangert i Hanoi i november. Og her er alle de samme temaene oppe som vi har på politisk nivå. Ytringsfrihet, forhold til media, menneskerettighetsforsvarere, etniske minoriteter, dødsstraff. I Indonesia, de militæres rolle, internasjonal humanitær rett. Hvordan praktiserer et militære som går fra å ha styrt til å være en demokratisk institusjon, den overgangen. Jeg har vært med på disse møtene og sett indonesiske høye militæres møter med norske militære. Ikke det at vi besitter sannheten på alle de områdene, men hvordan fungerer det for et militære som aldri har hatt en general på toppen, men har vært en del av det demokratiske styresettet. Jeg mener at dette er viktige kanaler for oss over tid. Stortinget hadde i forrige sesjon grundige debatter om menneskerettighetsdialogene. Vi skal være åpne for å vurdere dem kritisk. Det er ikke en modell for enhver pris, men det er en modell for langsiktighet og for å holde partene ansvarlige til en dagsorden som er under utvikling. Og jeg tror det gir også muligheten til å forstå bedre hva det er som motiverer den andre part. Og det gir oss et bedre inngrep når vi tar opp vanskelige enkeltsaker. Det som har vært debatten, og som vi gjerne kan ta etterpå, jeg ser at Civita har skrevet et notat, og ordstyreren har skrevet en artikkel i Dagens Avis som målbærer kritikk av menneskerettighetsdialogen. Jeg svarer gjerne på det etterpå. Men det er klart at det spørsmålet man kan stille og bør stille, det er, og som jeg ofte stiller, hvilken forskjell gjør Norge? Hva oppnår vi? Hvordan kan vi måle effekten av en dialog? Jeg vedgår å si at det er et krevende spørsmål. Hvordan vi kan måle Norges menneskerettighetsdialog, hvordan det har forandret Kina. Men jeg advarer mot å si at det er krevende å finne de måleinstrumentene, betyr ikke at man sier at dialogen ikke er verdt noe. Fordi her handler det altså igjen om langsiktigheten og mange, mange biter som skal legges på plass. Et land som Kina kommer aldri til å kopiere andre land på disse områdene, men de kommer til å plukke erfaringer. Og jeg har hatt som erfaring, som tradisjon når jeg er i Kina, å forsøke å møte de samme menneskene. Blant annet en gruppe uavhengige advokater.
Og de advokatene forteller meg at i 1980, det var omtrent da jeg skulle begynne med videregående høyere utdanning selv, da fantes det ikke advokater i Kina. Det var en profesjon som ikke eksisterte. Nå er det et sett advokater som er, som jeg hører og bør, like gamle som meg. De har alle vært på kurs i Norge, i regi av LO, NHO, NAF, på den på sin tid, i arbeidsrett. Og det er igjen ikke slik at Kina kommer til å overta norsk arbeidsrett. Men når de utvikler arbeidsrett og arbeidsrettigheter, og noe av de mest sprengbare temaene i Kina skjer jo ute på arbeidsplassene, arbeidstakernes rettigheter, lønnsspørsmål, streiker, altså mye av misnøyen i Kina kommer til uttrykk der, i disse tider må forstås og ses, så er disse dialogene etter mitt skjønn viktige. Fordi de har fått med erfaringer. Erfaringer fra norsk fengselsvesen, norsk sivilombudsmann, norsk høyesterett, norske institusjoner som ivaretar individets rettigheter. Jeg tror det er viktig at vi går inn i langsiktige prosesser for å dele det. Til sist så vil jeg si, avslutte med å si at der jeg begynte, at vi kan ikke avgrense menneskerettighetene. Jeg opplever at i norsk debatt så får vi ofte en politisert debatt som er nyttig, men som trekker i følgende retning. Det er på en måte de som sier at menneskerettighetene, det handler om de individuelle rettighetene som individet har, og vi skal vokte om de rettighetene og de individene som blir krenket rundt dem. Der er fokus. Og så har vi en på en måte skole ofte som sier at vel, det er vel og bra, men det finnes altså økonomiske og sosiale rettigheter, adgang til helse, vann og så videre. Uten det så er ikke andre ting mulig. Jeg tenker igjen, vi kan ikke avgrense på den måten. Fokus for universelle menneskerettigheter omfavner hele dette. Og derfor er det slik at også i FN er forankret individuelle, sosiale og økonomiske rettigheter. Og den helheten må vi legge til grunn når vi arbeider for menneskers rettigheter. Fra det enkelte krenkede individ som vi markerte i forrige uke. La meg bare si at Liu Xiaobo er en person vi har tatt opp med Kina lenge før han fikk Nobels fredspris. Som en på våre lister, som jeg har brukt både som et eksempel på brudd på menneskerettigheter og prinsipper, og på enkeltpersoner som vi har bedt om å få frigitt, både fra det forrige og nåværende fangenskapet. Men også til arbeidet med at vi nå har fått slått fast for eksempel rettigheter til helse, rent vann, som prinsipper som myndigheter forplikter seg til å jobbe etter. Hele denne vanskelige og kompliserte agendaen er menneskerettighetsutfordringen. Spennende å diskutere og avklare på det. Takk for oppmerksomheten. God morgen alle sammen. Dette her er jo virkelig blitt en skikkelig storstue. Altså selv for et Høyre i medvind så er dette større enn vanlig landsmøte. Jeg må si det, skal si litt av all ære for å ha klart å få til. Og det er jo også et veldig viktig tema som reises her i dag. På fredag så feiret FNs menneskerettighetserklæring 62 år. På fredag var det også nøyaktig 20 år siden fredsprisen begynte å bli delt ut på årsdagen for FNs menneskerettighetserklæring. Og den dagen feiret vi altså med å tildele fredsprisen til en person som ikke kunne være til stede, som ble holdt tilbake av sitt lands myndigheter, fordi at han har tatt i ordet for at sitt land må følge de menneskerettighetene landet selv har signert. Og det forteller noe om at situasjonen for universelle menneskerettigheter, som skal gjelde for alle, alltid, kanskje ikke er i den stand vi hadde håpet at det skulle være i 2010. I forkant av utdelingen av fredsprisen, eller like i etterkant av annonseringen av hvem som ble vinner, så deltok jeg i flere debatter, blant annet med Arnulf Kolstad, jeg vet ikke om han er til stede her i dag, men uansett. Og jeg synes at både han og et par andre akademikere, Johan Galtung inkludert, legger for dagen et syn på menneskerettighetene som jeg trodde vi kanskje hadde forlatt i 2010. Det at et land har såkalt andre menneskerettigheter skal gjøre det legitimt å unndra mennesker fra de universelle rettighetene som skal gjelde for alle.
Og hvis vi trekker det resonemanget litt lenger ut, så finnes det jo ingen grenser for hvilke overgrep man kan begå for kollektivets beste og på bekostning av individene. Så jeg vil bare innledningsvis ta opp at det en problemstilling som man ikke skal glemme at eksisterer i 2010, som vi kanskje trodde var borte. Det mange som opptatt av menneskerettigheter på Stortinget. Min kollega Peter Gitmark reiste en interpellasjon om de formaliserte MR-dialogene i februar. Og vi har nå interpellasjoner på trappene, både jeg og Peter, om Burma, om Etiopia, og vi jobber mye med disse spørsmålene. Og det som ganske slående, at på mange områder går det framover, men på noen områder så det også problematisk. Vi har jo, som utenriksministeren nevnte, hatt en dialog med tre land. Det altså Kina, Indonesia og Vietnam, ja, i mange år. Og det som ofte trekkes fram som det viktige med dialogen jo nettopp det at det bedre å snakke med land enn å ikke snakke med land. Og det jo et resonemang som jeg mener et veldig godt utgangspunkt. Fordi at alternativet kan ofte være verre. Mye av utfordringen derimot med dialogene jo at de ikke har vært gjennomgått eller evaluert eksternt for å se hva effekten av disse dialogene Ofte det vanskelig å måle. Som med veldig mye annet kan det være vanskelig å måle nøyaktig hva effekten av en dialog For eksempel, som Civita også nevner i sitt notat, hva skyldes dialogen? Hva skyldes andre faktorer av ekstern påvirkning? Det ikke alltid like lett å komme til bunns i, men det ikke et argument for at man ikke skal evaluere. For det andre så har det også vært reist noen kritiske spørsmål, blant annet fra Njål Høstmeldingen, som leverte en rapport til UD om dette spørsmålet, hvor han påpeker, sitat, næringslivet har for eksempel formulert det slik at menneskerettighetsdialog var en effektiv måte å komme i kontakt med og beholde kontakt med kinesisk næringsliv i perioden etter overgrepene på den himmelske fredsplass. Også kan det se ut som for en del at man oppfatter den MR-dialogen Norge har som en viktig døråpner for næringslivet, kanskje i sterkere grad enn som en reell menneskerettighetsdialog. Det overordnede målet, sånn som UD forklarer det med dialogene, jo nettopp det å komme i inngrep med land hvor situasjonen dårlig for menneskerettighetene, styrke dialoglandets fokus på menneskerettigheter, og ikke minst gjennomføring av det internasjonale MR-rammeverket. Men så det jo en problemstilling som jevnlig dukker opp i denne sammenhengen, og det jo at selv om land gjennomfører eller ratifiserer konvensjoner, der Norge bidrar sterkt på dialogsiden, og det veldig bra, så det jo et spørsmål om de faktisk implementerer de rettighetene som følger av regelverket de har bestemt seg for å godta. Og det en problemstilling som for så vidt dukker opp med jevne mellomrom, der det går lang tid, og kanskje ikke mulig å spore noen særlig fremgang for en del land. Nettopp fordi at det ikke finnes noen ekstern evaluering av MR-dialogen, så det vanskelig å være veldig bombastisk, men jeg ønsker å reise noen problemstillinger, både i forhold til dialogene og i forhold til Norges MR-arbeid generelt. Det ene som flere har påpekt, at det en viss fare for at dialogene blir en sovepute, og at det blir vanskelig å kritisere de landene vi har dialog med. Det en velkjent problemstilling fra andre samfunnsforhold også, at det kan bli vanskelig å være kritisk til et land, eller en person, eller en organisasjon, hvor man har en nær dialog, som på mange måter skal ta opp i seg den kritikken som ellers ville komme. Det jo etter min oppfatning riktig å søke dialog med land der menneskerettighetssituasjonen problematisk, men spørsmålet jo også om dialogen det eneste virkemidlet, eller det beste virkemidlet i noen sammenhenger. Den norske dialogen med Kina har jo vært diskutert jevnlig. Og det som ser ut til å kunne være en tendens at den ikke prioriteres like høyt fra Kina som fra Norge. I 2009 så sendte man jo da ikke representanter fra Kina på politisk nivå, det hadde for så vidt noen praktiske forklaringer, men likevel. Spørsmålet jo om vi fra vår side legger mer i dialogene enn det dialoglandene faktisk interessert.